Allô, hein? Tell who will change. The power is always with you, Duracell. Jeg så å kjøre R. Jeg. Hva var det? Capture the objective. Herregud, jeg står og pre-aim ruta. En til river, tæven, de spawner river. Nei, han sitter bak tanken. Herregud, så må jeg gjøre det sende. Sorry, Martin. Jeg har bomber. En på A, dem også. Kommer river, kommer river, kommer river. Vi må fordele oss utover mappet, hvis det er så... Ok, ja. Nå har vi to på vers her. En kommer river, og så har de en i palasset. Det er en i palasset utenfor palasset. Ja, palasset, helvete. Kommer en river også, kommer en river, to river. To river. River nå, river nå. Koffe, koffe. Det er litt noe koffe. Jeg stønner ham, jeg stønner ham. Fortjord. Gå utenfor koffe, tanksen, tanksen, tanksen. Vekk store, vekk store. Vi må komme inn, alle, tanks, alle. Nei. Hva faen, vi må prøve å komme oss litt frem. Vi må prøve å... Hjelp oss litt bra kampen, vi må komme oss frem og fitte flagget inn. Ja, men vi kan jo ikke bare lure for å finne det, Jolly. Vi må jo gjøre clear. Ja, men vi kan jo ikke... Det hjelper ikke å stå der bak. Vi kan jo komme tilbake i palasset, bak muren. Hadde du henne i palasset? Se, han står i palasset. Han tok en med en gang. River her. Jeg får ikke det godt. Han står oppå... Og en kom fra video og tok meg bak, han er pushet bispitt. Herregud, ass, smitten! Return. Hvorfor ikke return i? Our flag is back. Nå er han helt oppe. Stolen flag. Nei, det springer feil nå, da. Ja, du måtte gå der. En inn i rød, en inn i rød, en inn i rød! Cover me, I'm reloading! Han er rød, han er rød. Jeg kommer over nå. Åh, bra, Angel. En til river. Og lasta en river. Jeg tok river, en til. Han springer inn rød. Hvor rød? Jeg visste den etter. Fikk på lasta. Slaget, slaget! Kom oss ut, mann. Venstre, rød bil, venstre. Jeg får flagget oss. Bra. Bra gutter. Han var igjen, det skjønner. Herregud, så fucking tragisk. Gå, gå, gå. Er han på taket? Han er på taket også. Nå er han i bus. Nå har vi ikke makt. Vi har ikke map-kontroll, gutter. Vi vet hvor de er. Det er mange som ikke har drept. Jeg har to i spåren i hvert fall. Følg han opp, følg han opp, følg han opp. Hva er her, GM? Sykt bra spøtt, gutta. Får vi en support jobb av lommet? Får vi en support jobb av lommet? Rør han er ned med bomben. Med de der sandbagene, eller kastene. En river, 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 en river, hvertfall. Flere river.
Brekker du, brekker du, brekker du, brekker du. Nei. Det er ikke gutta. Det er en jøk, man. Jeg holder på det hardt, da. Har du sagt det lille? B-huset, B-huset, B... Nei, han sto på tanken. Tanken. Bispris. Det er to bispris nå. Halle. En i blå, en i blå, en i blå. Huset ved siden er broken, og også en i blå. Han går på flagget nå, han går på flagget. Flagget, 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 flagget. Han ligger. Jo, han er litt tilbake, han er i andre, første etasje i huset. Jeg tok han i første. Han er i tanken midten. Han er ABC, han er bare nesten, men han er i huset ved siden nå. Jeg får faen ikke det. En tanken. Nei, flagg! Hva, dumme? Stikk på. Nei, en i kaffe. Bra, bra, bra. Så er det en i høyhuset. Flagge, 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 flagge. Flagge, flagge, flagge. Han går på noe, han går på noe, han går på noe. Står han og lokker spawnen vår. Hvor går han hen? Han blander litt spawnen, baby. Han spawner rød, så syk digg spawn. Det var så dårlig spawner her, altså, når vi kan spawne på flaggen. Nei, så spawner ikke spawner når jeg springer der, vet du. Da spawner jeg... De gjør alltid det, de gjør alltid det. En video. Hvis du har en tanks i video... Nei, video tok meg. Det er midten utenfor Coffee. Hjelp meg, jeg trenger support. Ser ingen. Nei, jeg så han, han løpte. En oppe i blå. Kjep. Å, gutta. En B-street. Faen, så kartet var ikke faen. Midten. En går under rød, en går under rød. Ja, en bak i spawnen vår, så under sandbag, så på flagget. Han går river. Syk bare neste gutta. En høyre. B-street. En går inn i huset med flagget vårt nå. Nå har de altså ikke flagget vårt nå, det vet jeg. Video. Ja, det var en i spawnen vår, bak tanksen i spawnen vår. Bak tanksen. Høyre, helt høyre. I spawnen vår. Spawnen av bilen. To flagger, tre flagger, tre flagger. Tanks mitt. Flagger går med. Lol. En sandbag. Time's almost up! Got their flag! The enemy has our flag! Hva høyre er det? B-street, han går B-street.
bra. Spunk på meg. Det er sykt bra spilt, gutta. Det er så sykt bra. Okay. Jeg synes vi får tenke her, jeg bare spørsmål.